Dette her en film fra tidlig filmhistorie. Det det første afroamerikanske paret som kysser på film. Og det funnet I en bitteliten bygd midt I landet ute ved kysten. Vi skulle hatt en film her da, vet du, men det hadde vi jo ikke. Det var jo veldig greit da. Det var om og sur akkurat passe fort. Og I dag det jo lydfilm også. Hans og Ola Killingberg var to brødre fra Leksvik. De var en del av en stor søskenflokk, og de vokste opp I Østre Killingberg. På 1890-tallet så reiste de over til Amerika. Da ble Killingberg byttet ut til Berg. Kanskje ikke så enkelt at det Killingberg I Amerika. I Amerika fikk han Hans se film for første gang. Og han kjøpte med seg linsa tilbake til Leksvika, så han bygde en filmframviser som dere ser her. Fikk da vist film som han hadde med seg fra Amerika på låven hjem oppe I Killingberg. I tillegg til at disse filmene fyller huller inn I den internasjonale filmhistorien, disse filmene også, og historien rundt dem, med på å gi oss kunnskap om tidlig lokal filmkultur. Det fantes ikke etablerte kinoer før mange år senere. Dette var jo fortsatt et helt nytt medium og et helt nytt fenomen. Alt det utstyret etter Hans og Ola Berg var oppbevaret på kvisten I det huset der de bodde. Filmrullene ble da levert inn, for de fikk vi ikke lov å ha her, for de var veldig lett antennelige, og det kunne ikke vi ha oppbevart her. Vi visste ikke hva det var. Vi visste ikke hvor det kom fra, annet enn at det kom fra Leksvik kommune. Og så var det en kollega fra Mo I Rana som så denne filmen her I Amerika. Og hun dro kjensel på den, og hun dro tilbake på jobben I Mo I Rana og så at det var jo veldig, veldig likt. Det det samme parret som danser. Det på den samme scenen. Men de altså forskjellige I det at denne viser helfigur, mens de andre mer I portrett. Ikke minst så den også litt mer kompleks. Altså den inneholder et lengre forspill før kyssene med beiling, med avvisning, med forhandling. Så den har på en måte ikke samme renhet som den amerikanske versjonen. Men vi får se mer av skuespillerne, vi får se mer av hvordan de agerer. Den blir veldig mye spredd. Det fikk veldig mye oppmerksomhet, både av vanlige folk, men også av filmvitere og folk I Hollywood som interessert I afroamerikansk filmhistorie. Folk jublet, fordi det veldig sjelden å se levende bilder av afroamerikanere I så humaniserende fremstillinger av dem. Den store spredningen på internett og I media jo, skyldes jo at dette her to afroamerikanere som står på en scene og kysser hverandre. Og på den tiden så var det helt uvanlig. Dette en unik fremstilling av afroamerikanerne fra den perioden. På den tiden så var det jo blackface, altså det var hvite som spilte sorte. Så vi vet at filmen ble vist I Leksvik. Vi vet at det en variant av den filmen som Selig lagde I 1898. Men det fortsatt særlig en ting som vi lurer på. Vi har stusset over denne forskjellen mellom de to versjonene, den Leksvik-versjonen og den amerikanske versjonen av den filmen. Visst nok var det slik at en del filmer som Selig produserte ble laget I to versjoner, et for det amerikanske markedet, et for det europeiske markedet. Vi må anta at Hans Killenberg har kjøpt denne filmen I Amerika. Så jeg tror egentlig ikke at den ment for utenlandsk eksport. Men det var ofte det som gjorde forskjell på film, at man filmet filmer, gjorde opptak flere ganger. Noe var ment for Europa, annet for Amerika eller Russland. Happy ending det ene stedet, tragedie et annet sted. Men her det liksom
Det er vanskelig å si hvorfor.